rød-hvit og deilig sofa. Kom an da! La la la. Forsa har gjort her i Tromsø, og skaper en stemning av hvem gjør. Det er det beste som har skjedd i TILs historie siden 1986. Jeg kan ikke se noe annet enn at dette er et hjerte som blør og dør for tid. Det er jo en stor fest. Det er jo ikke hverdags at det er fullt på Alfheim. Helt smekke fullt. Så gleder dere for oss fra Bodø når Bodø/Glimt tar turen opp til Alfheim. Og Tromsø-folket møter opp og får se et så steike godt fotballag. Så det er helt super. Det gleder oss. Det skal vise hvordan en god fotballopplevelse kan gjøres herfra, og ja, se på det her, helt nydelig. Vi håper at guttene blir litt ekstra tent på det her, med om man har fått med seg den beskjeden om at det var litt herverk her i en av. Hva er det du har gjort, Vegard? Tok meg røyk på toaletten. Alfheim, dere er deilig! Dagen er deilig det her! En av ti! Yeah!
3-0, full kontroll, og så er det dramatisk. Vi vil ikke at folk skal dra. Glimt som har vært så god her hjemme.